Denne podcasten er laget av Fossen 103,5. Næringsprat om butikk og bunnlinje. For en liten tid tilbake så var vi på besøk hos Xpaddle på Helgelandsmoen, hvor RNF og Mer Innovasjon gjennomførte et frokostmøte i samarbeid med NAV, Expand og Kinnarps. Temaet for møtet var bærekraftig taktskifte for næringslivet, og trakk over 70 gjester fra lokalt næringsliv. Etter at selve møtet var over, fikk Fossen 103,5 anledning til å lage en liten live podcast med leder for Expand, Nils Kjetil Trondrud, og leder for Kinnarps, Liv Tveter. Denne live-podcasten, som da har en litt annen lydkvalitet enn de vi spiller inn i studio, presenterer vi for deg her og nå. Men først, dette. Visste du at annonser i podcaster er tre ganger mer effektive enn i tv-serier? Podcaster har ofte lojale lyttere. Nå kan også du annonsere hos Fossen 103,5. Vi har meget konkurransedyktige priser. Sjekk episodebeskrivelsen. Der finner du en e-post du kan sende dine spørsmål til. Alternativt kan du ta en titt på nettsiden fossen1035.tv. Alle har en psykisk helse. Gir din psykiske helse deg utfordringer i hverdagen? Fontenehuset Hønefoss kan tilby en arbeidsplass hvor du er ønsket, verdifull og får brukt dine ressurser. Vi hjelper deg videre til jobb, studier og aktiv samfunnsdeltagelse. Du trenger ingen henvisning eller å fylle ut en søknad. Send oss en e-post, ring eller møt opp på døra, så gir vi deg en omvisning for å se om vårt tilbud er noe for deg. Fontenehuset Hønefoss finner du også på fontenehuset.com. Da er det rett og slett å ønske hjertelig velkommen til denne livepodden i Næringsprat. Jeg heter Christian Orlo Bjerke, leder dagens livepod, og er heldig å ha med meg Nils Kjetil, styreleder i Expand, som er bygget vi er i dag, og Liv Tveter, som er administrerende direktør i Kinnarps Norge. Nils Kjetil, i dag har du vært en fin arena for nettverksbygging. I dag synes jeg det var... Det er veldig bra, veldig inspirerende for min del. Ikke minst å høre om Kinnarps som Liv kommer fra. Gøy å bruke lokalet også på den måten som det blir gjort i dag. Det må jeg takke Jannicke for. Det er hun som har ideen. Det var ikke min idé, men det var veldig smart, så kom vi til å gjøre mer av. Liv Tveter, ditt forhold til nettverksbygging. Du har jobbet i en bransje ganske mange år. Har nettverksbygging vært viktig for deg? Ja, det har vært veldig viktig. Få med seg det som skjer, dele ideer. Og så er jeg litt opptatt av, det er jo ikke det å være med i flest mulig nettverk, men at man finner nettverk som man synes er meningsfulle, og være aktiv i de, og være med å bidra. Og et nettverk som jeg er veldig aktivt med, er noe som heter nummer 17, som står for de 17 bærekraftsmålene. Ja. Og der er også medlemsbedrifter med. Og vårt hovedoppdrag, sånn som det er nå, det er jo å være med å redde Oslofjorden, som nå oversvømmes av østers. Så vi har mye dugnader, funnet altså sirkulære løsninger med disse østersene. Men det er jo mye andre problemer også med Oslofjorden. Pluss at vi har kompetanseprogram på bærekraft i dette nettverket. Så jeg synes det er veldig meningsfullt og veldig lærerikt å være med i nettverk. Hvordan finner man en sånn type nettverk som du er med i der? Blir man invitert, eller finner du det over en kaffekopp du møter med noen? Eller hvordan oppstår disse nettverkene? Nei, det kommer jo litt fra interesse, hva man er interessert i. For jeg er opptatt også at vi i Kinnarps skal være ute og treffe våre kunder og hverdagen deres. Men så er det noe med at hvis du ikke er interessert i fotball, det å bli med et sånt fotballnettverk, det blir bare terk. Så det å finne noe som du brenner for og ønsker å engasjere deg i, så tror jeg du finner disse nettverkene, ja, på den måten. Nils Kjetil, har du noen nettverk som du engasjerer deg i dag? Det har jeg, men jeg fikk i hvert fall lyst til å bli med i nummer 17. Jeg må innrømme, nettverk, alle det, kan jeg ikke si her. Men jeg er jo i mange mer
uformelle nettverk. Ja. Og bruker jo det aktivt, både faglig, men også privat. Ja. Så kan det ha oppstått noen nye kontakter i det nettverket som vi har hatt i dag, av de som både er her, og kanskje dere også har blitt kjent med noen nye. Vi kommer ikke helt unna bærekraft når vi først har hatt det som hovedtema i dag. Liv Tveter, du har jobbet lenge i en bransje, som jeg sa i sted, 24 år i Kinnarps. Ja. Hvordan jobber dere med bærekraft i bransjen din? Du har jo hatt en, definitivt en lang reise her. Ja. Hvordan jobber dere med det? Ja. Vi har bare en halvtime i podcasten, ja, så du må være kort. Du har hørt at når jeg først setter inn, sånn jeg holder på i dagensvis. Vi jobber veldig aktivt, eller heldige som har kommet inn i bedrift med noen eiere som enda er engasjert, som er veldig opptatt av bærekraft. Kinnarp er et lite bondesamfunn, der hvor denne fabrikken startet. Og det å gi tilbake noe som er bedre enn det du tok over, det ligger der. Det å ikke forurense, det å ikke sløse med ressursene, har vært der hele tiden. Så vi har ligget lenger i forkant enn det vi har visst om. Det har vært naturlig for oss. Altså, det er lenge siden vi sluttet å bruke engangsemballasje. Vi begynte å bruke tepper og papp, som vi tar med oss tilbake til fabrikken til neste lass. Og vi sparer 270 kilo engangsemballasje for hver container. Og dette er mange, mange tonn i løpet av året. Ja. Og ikke bare er det veldig bærekraftig. Vi vet jo hva som skjer når plasten blåser ut, og mikroplast og så videre. Men vi har spart gjennom alle disse årene, jeg tror, 1 milliard på emballasje. Emballasje er veldig dyrt. Ja. Så hvis du både får økonomi i det, og får gode ideer, så er det penger å spare på bærekraft. Og så må vi hjelpe også kundene. Det er jo enorme søppelhauger. En ting er jo all engangsemballasjen som vi har kuttet ut, men det kastes enormt med møbler i hele Europa, i hele verden. Vi i Norge er jo en av de i Europa som har størst forbruk. Vi kaster ut. Og så må vi spørre oss selv, hvorfor kaster vi møbler? Og det har vi gjort. Stilt oss selv spørsmålene, stilt kundene spørsmålene. Og så må vi gå tilbake til tegnebrettet og se hva kan vi gjøre for at det kastes mindre møbler. Mm. Og det er veldig mange grunner til at det kastes mye møbler. Det er ikke bare det at de er utslitt, men det kan være at fargen er umoderne, det kan være at man ikke fikk tak i en reservedel, man fikk ikke skiftet det trekket, for det har blitt flekk på det. Jeg tror vi alle kjenner oss igjen at vi har kastet ting opp igjen, og vi mangler en skru eller et eller annet. Ja. Og det er jo fryktelig synd at vi egentlig kaster fullt brukbare produkter fordi at vi ikke får tak i reserverdeler, blant annet. Men her ligger jo veldig mye i designet. Altså man må designe for sirkularitet. For det første er det å bruke veldig gode råvarer inn som belaster verden minst mulig. Her har vi et bord for eksempel som er av yoghurtbegre og pillebrett, tror jeg, som vi har. Og det å bruke av søppelhaugene inn i nye produkter. Yep. Men at vi tenker at det skal være lett å reparere. Hvis det blir så dyrt å reparere noe, og oppgradere noe, mange ganger så dyrt å kjøpe nytt, så kaster vi det. Ja. Så vi må gjøre det lønnsomt å reparere og sette på nytt trekk, at det er mye rimeligere og bedre enn å kjøpe nytt. Ja. Nils Kjetil, bilbransjen. Hvordan jobber man med bærekraft i en bilbransje, hvor det går kanskje litt tøft om dagen i enkelte bilbedrifter? Ja, det er to sider av det. En er produsentene, som selvfølgelig er i ferd med å elektrifiseres. Men også på elektriske biler var det tidligere, visste man tidlig ikke hva man skulle gjøre med batteriene, eksempelvis. Nå er jo det resirkulering av hele bilen, egentlig. Særlig batteriene gjenbrukes. Det er viktig, det er strenge krav tvers igjennom. Og så er det over til selve bilforhandlerne, som vi er, hvor vi er sertifisert miljøfyrtårn. Og håndterer det, går man litt tilbake i tid, så blir jo biler kastet med olje og væsker i. Selv de som hugger opp bilen i dag har jo strenge miljøkrav, så jeg føler det har kommet langt. Men jeg stiller meg stadig spørsmål om vi er gode nok. Hvordan er forbrukerne? Er de utfordrer dere de også, eller? I mye større grad enn tidligere. Ja. Og så heldigvis er det en pågående prosess, og jeg merker også at yngre medarbeidere vi får er mye mer bevisst den delen av bransjen. Jeg får merke dere også det, Liv, at den yngre generasjonen utfordrer dere på en annen måte enn
Jeg synes den yngre generasjonen er liksom todelt. Ja. Det er enten de som er veldig opptatt av dette her og har veldig mye kunnskap om det, men så har vi jo en del der som er veldig mye på forbruk. Ja, definitivt. Så jeg vil ikke, altså, de er forskjellige og vi ja. Er forskjellige. Og så er det jo to forskjellige bransjer også. Ja, men jeg støtter veldig det Liv sier, og det snakker vi om også internt i Expand, som har et fokus på miljø, ikke minst her i området vi sitter nå. Ja. Hvordan vi kan få ned nettopp bruk og kast, og at det blir mer varig, det vi både produserer og bygger, som vi planlegger her ute, ja. Men også i bilbransjen. Så jeg synes vi stadig gjør fremskritt, ja. Men jeg stiller meg spørsmål om vi er gode nok. Vi må hele tiden se etter nye veier for det. Ja. Mm. Og sånn som med det å jobbe med bærekraft, da man vil gjerne nå ut til forbrukerne, man må jo begynne internt selv i bedriften. Hvordan jobber dere med det, Liv? Altså, det er jo viktig å få, vi har det jo som en del av forretningsmodellen vår, så vi tenker jo bærekraft i alle ledd. I forhold til hvilke råvarer vi velger, vi er veldig opptatt av å bruke FSC-tre, og det er fordi at når du har et FSC-tre, en ting er mange snakker om regnskogen, men vi trenger også mer skog i Europa. Vi planter tilbake flere trær enn det vi tar ut. Og råvarer er å hente fra disse søppelhaugene og lage nye produkter. Så vi tenker jo miljø hele veien, og som jeg var inne på leveringen her, disse ja. Lastebilene våre. Vi skulle gjerne at de skal gå på hydrogen eller el, men vi får ikke plass til møblene våre på store lastebiler. Nei. Så vi bruker HVO-diesel da, som også er et restprodukt fra skogen, ja da. Som er fullt fornybart da. Så vi har dette integrert i hele kjeden vår og hele hverdagen vår. Så vi, ja... Nils Kjetil, du er jo både i Expand og i bilbransjen. Altså, hva er de største utfordringene i dag hos deg, som du kjenner på akkurat nå? Det er jo, verden endrer seg veldig fort, og jeg har lært at dynamikk er et nøkkelord for å overleve. For bærekraft og miljø er viktig, men man skal jo også ha en økonomisk bærekraftig modell. Men så er det sånn at bilbransjen har alltid endret seg mye, både internasjonalt, men også i Norge. Vi vet som for eksempel aldri hvordan bilavgiftene blir før midt i desember neste år. Det er noe politikerne tar på kammer, så alt dette skal vi tilpasse oss. At Norge er elektrifisert, 90% av nye biler i dag er elektriske, som registreres nå. Rundt i Europa er det kanskje 10%. Ja. Det krever også at vi må jobbe annerledes. Ja, for hvordan tilpasser man den brukeradferden som skjer? Det er jo alt fra service, marked, få dette til å teknisk fungere. Det har også vært et problem. En av våre bilforhandlere har vi nå over 200 biler som står på grunn av mangel på reservedeler. For at elektrisk er spesielt. Ja. Det er krevende overfor kunder, krevende økonomisk og så videre. Men hvis jeg skal si noe vi er gode på, så er det hele tiden være nye vindretninger og tilpasse oss det. Ja. Uten det så har vi liten sjans. Ja. Men det flipsiden er jo at dagene blir i hvert fall ikke kjedelige. Nei. Det er ikke noe grå. Så, men det vil jeg si. Og så er det, kan jeg nevne også her, hvor vi for 2 år siden, omtrent akkurat nå, lanserte planene for Helgelandsmoen, hvor 3 store arkitektfirmaer knivet om å få oppdraget. Landet på en plan som er bærekraftig, fremtidsrettet, basert på at tog og vei skulle passere rett bak oss. Yep. Og det er jo også litt krevende når politikere lover, både på høyre og venstre siden, yep. og at det plutselig er tatt ut. Det er også ting som er vanskelig, men som vi må lære oss å forholde oss til, og fortsette prosessen med å prøve å... Ja. Få det med, da. Her er jo du god, Nils Kjetil. Det er derfor det lykkes, så godt som du har gjort. Ja, jeg er jo en gründer, entreprenør, men heldigvis har jeg med masse flinke folk, og i sum blir det bra. Jeg har masse ideer, men jeg har folk som sitter her som er mye bedre enn meg til å gjennomføre det. Ja, bra. Man trenger dyktige folk rundt seg. Det er helt nøkkelt. Yes. Mennesker er... Vi sier i bilbransjen at car business is people business, men egentlig så er det... Jeg tror det på kryss og tvers av de fleste bransjer.
Liv, i din bransje, hvordan, det skjer jo ting der også. Hva de største utfordringene som du opplever? Det største utfordringen, altså i forhold til dette med sirkularitet, da, det å ha ting lenger, det å lage igjen forretningsmodeller som bærekraftig også økonomisk. Fordi at det her med bruktmøbler, det veldig arbeidsintensivt. Hvis noe har blitt stygt, ikke sant? Først skal man prøve å vaske det her og sette på nytt trekk og så videre. Det, når det ferdig sydd, ikke sant? Det det vi tenker på, at det skal lett å ta, lett å skifte, lett og så videre. Men det å kjøre møbler, ikke sant? Hit og dit i forhold til et bruktmarked, altså alt dette her så går, kan lett vinningen gå opp i spinningen, og ja. Så det en forventning om at bruktmøbler skal være veldig billig fordi det brukt. Men det nesten mer arbeidskraft rundt et bruktmøbel for å få det fint og flott og noen skal ta over det, enn det med en helautomatisert nytt produkt. Så det jo den her utfordringen for å få sirkularitet til å fungere, så må det bli lønnsomt både for kunden å reparere og ha ting lenge, og de må ha en fleksibilitet til å få nye farger, bygge moduler, det endringer i organisasjonen sånn at de kan bruke de samme møblene om igjen da, og lage modeller sånn at det lønner seg for kunden, men vi skal også tjene penger. Så vi ser jo det at hvis vi lykkes med sirkularitet, så går jo produksjonen av møbler ned. Før så har vi jo produsert oss ut av all verdens krise, men så kan vi ikke gjøre det lenger. Så vi må tenke, hvordan kan vi også bygge en forretningsmodell som varer over tid? Og vi har jo bygget opp flere og flere tjenester rundt det her å hjelpe kunder å ha møbler lenger. Også det her med analyse i forkant, at du kjøper de riktige møblene fra starten av. For hvis du handler inn masse møbler, og så tenkte du, og masse sosiale zoner, men så trengte du egentlig masse møterom, så må du ut igjen med møblene, ikke sant? Så gjør den grunnige analysen i forkant, da, også noe vi hjelper til med, så man kjøper rett. Men merker du at kundene utfordrer dere også i en større grad enn tidligere? Ja, altså det jo igjen, det jo litt sånn vært fast fashion innen vår industri også. Ja. Det her med tidløs design jo også noe vi bruker mye tid på, at altså når vi skal designe et produkt, så hvis det blir veldig spektakulært og fancy da, så det kanskje veldig 2024, og som i 2026 så tenker vi, den gikk veldig, den ble veldig umoderne. Ja. Hvis du kjører noe som litt mer det vi kaller tidløs design, som varer over tid da, Så det noe vi ønsker å beholde lenger også. Ja. Mm. Nils Kjetil, du har jo hatt et litt lengre intervju i Kapital. Jonas, skal det banne? Ja. Og der uttaler du at du har ønsket evnen til å gi litt mer faen. Og bruke samme energien på å være enda mer happy. Hvordan ligger du an i dag? Det jo en evig prosess det der. Jeg tror det at som gründer, da, jeg begynte den virksomheten her absolutt på null. Og da, når du skal vokse til milliardomsetning, så det mange våkenetter og mye bekymringer. Og så tror jeg arvet litt av moren min, hun var konstant bekymret, sånn tenker jeg. Men uansett, og da det jo liksom innimellom, eller jeg har trent litt på, ja, gi litt faen. Og ting har jo en evne til å gå litt bedre enn vi frykter. Men det sagt, det satt veldig på spissen. Jeg føler jeg gjør det jevnlig, og det viktig for å holde ut til det kjøret her. Ja. Men jeg får være som driver deg. Nei, jeg har laget en bok som heter Skapeglede, og den brukte jeg lang tid på å finne altså for meg det å få ting til, og så må det gi mening. Så når jeg startet her, så var det jo biler. Jeg drømte om å bli bilselger eller bilforhandler. Og det gikk jo mye altså det var motivasjonen til å jobbe med det. Vi kunne sikkert solgt binders også. Ja. Men ja, jeg tror ikke det hadde vært samme passion. Og for min del så har den passion vært viktig, og det gjør også at balansen jobb fritid blir lettere, for mye av det en del av deg selv da. Så for når du var 39 så solgte du jo bedriften din. Ja, da solgte jeg det som det jeg hadde bygget opp frem til da. Ja. Som gjorde det mulig å allokere kapitalen inn blant annet her vi sitter nå. Men bilen fortsatt viktig, og vi hadde åpning i fjor sommer av Lamborghini i Norge, ja. Som første gang kommer til Norge, og jeg fortalte i åpningen at if you can dream it, you can do it. Ja. Og det, altså, i mine absolutt vileste fantasier hadde jeg ikke sett for meg at Nei. Jeg skulle bli det.
Men det er utrolig mye som går hvis du virkelig brenner for det. Og som vi snakket om her litt tidligere, at de fleste avgjørelser er litt sånn rasjonelle. Skal du starte en butikk, så må det jo være pluss og minus og balans og sånn som går ihop. Ja, ja, ja. Men det må jo også være noe du brenner for. Og det har vært viktig for meg. Og det føler jeg. Du har jo mange kjente bilmerker som ikke veldig mange andre får tak i. Nei. Hvordan får du tak i disse bilene? Ja, men jeg tror vel også en annen ting vi ikke har vært inne på her, er jo tillit. Ja. Altså skal du starte noen ting, i hvert fall min første tur i banken i 1993, så var ikke bilbransjen veldig høyt på agendaen, men på en eller annen måte så fikk du tillit. Og det er forpliktende. Ja, ja. Da må du jo være forpliktende tilbake. Men jeg tror det har gått sakte men sikkert. Bentley og Lamborghini er eid av Volkswagen. Vi er Volkswagen-forhandlere og har en veldig god relasjon. Mm. Og litt sånn Solan Gunnarsen fra Flokklippa, så kom vi inn i disse miljøene og har fått det til. Ja. Men jeg understreker at for meg er det ikke viktig, det er ikke snobbeffekten av å kjøre Bentley eller Lamborghini, men det å få det til er bra. Og så, ja. Og hvordan, du er jo glad i å padle. Nå er padlesesongen, her er paddle, men du er glad i å padle. Jeg er glad i begge deler. Begge deler. Ja. Er det viktig for deg å være også fysisk aktiv ved siden av arbeid? Ja, altså for min del er det å være i naturen generelt sett. Ja. Helt nøkkelen til å holde ut det her. Så det skjønte jeg ikke så mye når jeg var i 20-årene, men etter hvert som man har vært liksom litt opp og ned, så er det viktig. Jeg er så heldig å bo ved Tyrfjorden, så jeg kan padle på morgenen. Men om det er ski eller sykkel eller vandre gjennom fjellene, det er det samme. Men det mener jeg er en fin måte å recharge seg selv på. Da. Ja. Liv. Nå ble det mye på meg. Ja, nå er det rett og slett i livet. Men Liv, hva er det som holder deg motivert i den jobben som du har nå? Hva er det som driver deg videre hver eneste dag? Det er jo å få... det ser at vi gjør en forandring. Vi bruker mye tid på jobb. Og at de... ja, når vi jobber med kunder, at vi gjør også hverdagen til noen andre bedre med den kunnskapen vi har, da, og de samtalene vi har. Mm. Og det her å også finne disse nye forretningsmodellene som er for fremtiden, da, ja. I forhold til denne sirkulære verden vi går inn i. Mm. Det også er jo utfordrende og spennende. Det kommer jo, selv om det er skummelt, så kommer det jo veldig mange... muligheter for gründere her til å komme med nye ideer for å starte noe. Du holder på med eiendom, jeg vet det her, og vi snakker om i møbler også at bestanddelen skal være lett å ta fra hverandre den dagen vi må sirkulere det, så vi får gjort om til nye produkter, men til og med bygningsmaterialer, ikke sant? Vi har bygningsmaterialer som vi enkelt kan plukke ned inn fra hverandre og så sette opp et nytt bygg eller, ikke sant? Her er det masse ting i forhold til bærekraft og bruke ting på nytt da, ja. som bedrifter kan blomstre opp ja. Med nye ideer da, for vi går inn i en ny verden. Hva er det som inspirerer deg nå da? Hva er det som gir deg inspirasjon når du holder på med alle de prosjektene og tingene som du gjør i hverdagen? Det er jo ja, menneskene, at vi skal ha en bra hverdag, altså, arbeidshverdag, og få til balanser. Vi jobber jo med dette her med ergonomi, og at hvis du ser du lykkes og hjelper andre bedrifter med dette her, da, så er det jo veldig gøy. Mm. Merkevarebygging, Nils Kjetil. Kan du si litt kort om hvordan det jobbes hos deg rundt det? Ja, jeg mener... Omdømme, image, det du står for er veldig viktig. Det har jeg jobbet med fra dag 1. Mm. Når jeg startet bil, så husker jeg en av leverandørene våre hadde bilene på Fornebu den gangen. Og det var helt nytt. Og da hadde jeg alltid med logoen vår og satt på de bilene. For da så det ut som det var vi som hadde det. For vi hadde ikke økonomi til å dra så langt. Men det å tenke det i alle ledd. Men det er også hvordan du oppfører deg og hvordan du fremtrer. Og tilbake til tillit, som jeg mener er veldig viktig da. Ja. At du ikke holder på, at du holder din sti ren. Det er jo også det. Vi har hatt skilag, Team Expand, som vi bruker. Vi har et samarbeid også med ja, mange forskjellige ting som vi gjerne assosierer oss med. Da. Ja. Og det er jo merkevarebygging. Så har vi Annike som arrangerer der, som jobber veldig med det. Ja. Så det I stedet for å sette sånne klistremerker på biler, hvordan jobber dere også med synlighet utenfor det da?
Selvfølgelig, det gjør vi. En av de tingene som jeg har tenkt mye på i dag, det er jo vi Helgelandsmoen skal også brukes til startups. Ja. Og der er vi på trappene. Vi holder også på i samarbeid med Ferd og ser på et konsept som heter Gammel nok. Herman, det er riktig, som vi ser på og starter her for å sette folk som kanskje, eller mennesker som er utenfor arbeidslivet inn i det konseptet har vokst voldsomt, men også startup-virksomheter hvor vi både tilbyr lokaler og økonomi, finansiering der det trengs. Er dette i gang, eller så at folk kan henvende seg? Eller? Vi er ikke formelt i gang. Nei. Vi snakker mye om det. Ja, så bra. Og så skal det sies at de siste to årene, fra vi sto her og presenterte planene for Helgelandsmoen, så har det jo vært ruglete. Både i verdensøkonomien, kriger, alt påvirker oss. Ja. Så vi har nok litt forsøvet på det, men vi er i gang. Strålende. Ja. Kan vi forvente å få noe mer drypp om noen måneder, eller? Nå har jo flere lokale, krefter presentert sine planer i dag, vi gjør det, men vi vil gjerne være litt mer klare, men det er høy prioritet, og jeg har lyst til å si at for min del så gir det veldig mening, og det er mye av drivkraften. Ja. Jeg snakket om skapeglede, ja, men jeg tror mange tror at det å drive en business som det her er liksom pengene og alt det der. Mm. Noen politikere har lett for å fremstille sånn, men det er det. Pengene må du ha for å få butikken til å gå, men det er ikke det som er drivkraften. Nei. Frykten for å ha for lite er slitsomt, men man skal heller ikke ha for mye. Så vi er veldig opptatt av å se på det, og også åpent for ideer. Liv, kjenner du igjen noen av de tingene som Nils Kjetil prater om her? Ja, jeg gjør det. Og det er dem som jeg holder ut over lang tid. Altså, jeg tror du må ha en genuin interesse og en passion for det du driver med. Mm. Og det blir liksom kortsiktig hvis du er bare drevet over penger, men så er jo, altså vi driver businesser, så vi må ha penger til å betale lønn og ikke ha masse bekymringer. Men det er jo skapegleden som ligger hos veldig mange, tror jeg. Jeg har lyst til å prate om jeg har egentlig to ting til, men tid, det er jo noe som vi alle kjemper litt mot i hverdagen. Hvordan strukturerer du hverdagen din, Kjetil? Hvor langt tenker du fram? Jeg tenker langt fram, men jeg er ikke den som har så tette møter at du må vente to uker, for det passer meg ikke. Nei. Så du må være, jeg nevnte dynamikk her tidligere, for så skjer ting veldig fort. Vi er veldig attraktive nå for bilprodusenter i Norge, fordi vi kommer til Norge for å lære oss. Stadig ting endrer seg, kommer opp, så du må være litt sånn Espen Askeladd som er der når mulighetene kommer. Ja. Og da er tiden viktig å ikke sløse bort. Jeg står opp veldig tidlig om morgenen. Og bevisst, eller? Veldig. Og jeg bare liker å stå opp tidlig. Og få bruke det til kanskje trening og turer og sånn, for å få mer ut av dagen. Men pass på ikke kaste bort tiden. Den går veldig fort. Er det irriterende når folk kaster bort eller bruker noe av tiden din unødvendig? Nei, jeg er blitt litt mer kynisk på det, så jeg opplever ikke at det er noe problem, men jeg prøver også å ha veldig respekt for andres tid. Ja. Liv, det med tid, løper den fra deg? Eller? det er jo å strukturere hverdagen sin, og det var inne, som vi har diskutert, det med multitasking, som også Per var innom, at det er ikke så veldig effektivt. Nei. Det å prøve å kanskje gjøre ferdig ting og gjøre det ordentlig og bli ferdig med ting. Men også ikke stoppe hele uken sin inn med møter, sånn at for det dukker alltid opp noe ad hoc. Og det er veldig frustrerende hvis det blir stoppen å blokkere et prosjekt da, eller noen oppgave vi skal gjøre. Så det er om å gjøre ikke stoppe kalenderen helt full. Avslutter alltid podcasten med å spørre hvordan kommer folk i kontakt med deg? Nei, det er jo ikke så veldig vanskelig å finne en mailadresse eller et telefonnummer. Jeg har faktisk blitt sluttet å ta nummer jeg ikke kjenner, for det er så veldig mye. Rett inn på gule sider og så sjekker jeg det? Nei, jeg må innrømme, det er veldig mye som jeg helst ikke gjør, men jeg får henvendelser jevnlig, og jeg lar meg fascinere av de som virkelig vil noen ting og som legger litt jobb i det. Vi har eksempler hos oss hvor folk som har
Hvordan kommet veldig langt på kort tid, for at du har vært nysgjerrig og sendt henvendelser med bra budskap. Ja. Men hvis du sender en tekstmelding fredag kveld og lurer på noen ting, uten å, så tar jeg ikke det så alvorlig. Nei. Men det veldig lett. Altså, og jeg tror litt sånn tilbake til Espen Askeladd, hvis du vil noen ting og har en purpose med det, ja. Men også har evnet å se det rasjonelle, at å være gründer eller starte opp noe, men du må også ha det. Du må være noe penger og ting som stemmer også, ja, ja. Men så villig til å gå for det, ja. Så kan du jo få til det mest utrolige. Ja, bra. Liv, hvordan kom man i kontakt med deg? Ja, det er litt det samme. Telefoner, det er ikke så lett å komme igjennom med telefoner i dag. Man sjekker nok litt mer, men det er jo det å virkelig komme igjennom og få et møte, det er noe med den der jobben man har gjort i forkant. Ja. Hvis man ringer eller jeg snakker til meg, og så sier man, vet du hva, vi har den løsningen som passer akkurat til dere, nå må du høre, og så spør jeg, ja, hva driver vi med da? Nei, det vet de ikke helt. Så, det gremmes på siden der. Så det er noe de som legger litt sjela seg i å fatte hva vi driver med, ja. Og kanskje skjønner litt de problemstillingene vi står i. Ja. De kommer jo enklere gjennom for å eventuelt komme med forslag til løsning til oss da, ja. Enn de som ikke har forberedt noe før en sånn, at de tar et sånt steg da. Ja. Vi nærmer oss slutten, men det sitter jo folk her i salen. Det er jo superkult. Er det noen som har noen spørsmål, eller? Ikke alle på en gang. Vanskelig, ja? Ja, ja. Vi kan gjøre det. Nei, jeg skal ikke tvinge noen til å si noe. Men tusen hjertelig takk for at dere ble med i livepodden. Tusen takk for å komme. Det har vært altså, jeg tror, en veldig aktiv næringsforening, det må jeg si. Veldig bra program, og at dere satt i et større perspektiv dette her med bærekraftig samfunn, for det er jo det som er målet når alt kommer til alt. Ja. At vi må jobbe sammen, alle sammen, for å få noe til. Det er det vi ønsker, rett og slett. Det er fremtiden. Veldig bra. Tusen hjertelig takk, Liv Tveter og Nils Kjetil. Applaus. Ja. Det er det til dere også. Tusen takk.